Nå står jeg i Isabella Arc. Det er altså et luftsolseil. Det passer til vogner opp til 2,55. Du fyller luft på et sted her med medfølgende pumpe. Den er 3,90 ganger 2,60 dyp. Isakrylduk. I tillegg så kan du nå kjøpe med sidevegg. Det er en universal sidevegg som passer til begge sider. Og den har selvfølgelig også isakrylduken. Det vil si at den er gjennomfarvet og den lufter godt. Selv om her er det jo mye lufting fra før. Den festes med en dobbelt klikkprofil her oppe og dras helt opp. Ønsker du mer informasjon om Isabella Arc, så kan du gå inn på vår hjemmeside og lese litt mer.